hjertelig velkommen tilbake, selvsikre Petter Northug. Jo, takk. Det var en liten maktdemonstrasjon, rett og slett. Ja, fikk fem hjelperytter av hittil mitt, så takk for det. Hvordan kjennes det å få til sånne ting? Jeg skulle gjerne ha sett at jeg kunne ha gått fra mye mer på slutten, men jeg ikke bedre. Versus the Olympic champions, Halvorsen tries to turn the screw again. Just trying to keep Northug at bay, but if Northug's got the killer finish to match and beat anybody, this is still playing into Northug's hands. It is playing into it, but Halvorsen is beginning to believe. Remember, those skis from Northug look absolutely excellent. Now, Halvorsen, he has to let the skis run. He has to take the chance here. Oh. I've seen this before with Halvorsen. He looks under his armpit. He knows as he comes halfway down the back straight. He looks again. Now, it's the drive up this climb to the bridge. Northug closing. Halvorsen will take the tight line on the inside. Northug forced on the outside. Halvorsen. Has just got in front of him there. That was the crucial moment. Now has Halvorsen got anything left to counter-attack in the last 100 metres? It's down to this. It's the world champions from the Olympic champions. It's Norway from Sweden. The royal family are on their feet. Peter Northug for a third goal at the World for Norway. And Norway take the world championship for a record 8th time ahead of Kari Halvorsen and the Olympic bronze medalists from France rejoice as they take a world bronze. Försöker göra någonting, men de är ju... Åh, Kalle är i kapp! Kalle är i kapp! Sverige är i kapp!
kamp om medaljerna. Kanske ska de få insidan av Herman. Nu är det bara att trycka. Jobba med benen. Trycka all kraft man har runt här. Och jag är lite lurig på Herman här. Sprintspecialisten med den farliga spurten. Det blir inte lätt än. Det är lätt att märka Finland. Först in i sista kurvan. Och så tar hon ytterspår, precis som hon gjorde i sprinten också Herman. Kallen går ytterspår. Hittar hon luckan? Ja, hon hittar luckan. En bra kurva. Kan hon kalla som är i led igen? Och så fel skärde. Lätt att märka. Kan hon kalla? Tar Sverige till ett gol i stafetten. 4x5 kilometer. Ja! Og det er løst inn på stadion her. Ja, går for sitt fjerde VM-gull. For sitt beste mesterskap noensinne. Og blir hindret av Colonias holde på Power. Det er så vidt Power holder seg på beina. Han holder til gapet på fjerde. Og det er ikke de raskeste han har foran seg. Både Olsson og Lukas Power må være mulig å spurte ned. Han kan klare det. Han kommer her inn mot hesteskoen. Han har kontrakt. Og Power sprenger. Nå jo sporet borte her. Det er skiftkjortet. Han har mer å gå med. Jeg tror han kan klare det. Han i rygg på sin argeste rival, Willem Chanin. Skal Petter Northug ta sitt kjære VM-guld på femmil der? Ja, Willem Chanin har blitt to ganger nummer to bak Northug i VM på femmil. Han tre ut for her. Det mulig å spørre på de to mann på dette korte oppløpet? Lukas Bauer lever opp på Willem Chanin. Og det på spor for Northug? Han går imellom de to. Han Northug får en god utgang av svingen der. Ja, men han må få en luke der nå. Han må passe på der nå. Det nesten ikke plass. Han stikker ut i dameløypa de få meterne der, og da prøver han å akselerere. Så det nesten ikke plass for Jørgensen. Han kommer inn foran Emil. Ja, nå kommer han foran Emil, og da er Dobbert Norsk inn i bakken. Og så ligger Markus Helle der og venter på et plass, og da stikker han. Han stikker alltid han har, Markus Helle. Etter sjanse er å kjøre tøft hele veien her fra inn på bruttkapasiteten sin. Perfekt om han bruker litt krefter nå, at de norske kan komme opp i ryggen igjen. Men da må Ola være med nå. Ola må kjøre alt han har. Få et par meter her, Markus Helle. Ja, men det ikke over enda. Mjølkesyra begynner å melde seg nå. Og så slipper Petter Northug Emil Jønsson på innsida. Det var ikke så lurt av Petter, men da får han kanskje innersvingen her. Nå går vi inn i området hvor Petter hadde tenkt å slå til. Helner får noen meter, da. Markus Helner får noen meter, og han har kapasiteten til å stå hele dette løpet. Er det for langt fram for Petter? Nei, da, det ikke det. Nei. Sverige, Norge, Sverige, Norge når det kommer inn på stadion. Og hvem takler mjølkesyra best? Skal Helner ta sin første VM-guld? Eller skal Ola Vigge Mattesson bli den andre som tar to VM-guld i sprint? Snøen rundt igjen nå. Og nå er det veldig, veldig sterk ut Markus Helner. Det er utrolig at kjøres for Emil Jønsson på Ola Vigge Mattesson. Og nå ser litt stive. Både Ola Petter må komme nærmere ut av denne banken. Det har ingen mulighet. Det ser ut som det kan bli svensk storslag. Nå er Petter forbi en stiv Ola Vigge Mattesson. Markus har jo 10-15 meter her. Det er nesten mulig å hente det Markus Helner nå. Det bare 200 meter igjen. Han må kjøre alt det han har. Vi klarer ikke å nærme seg bort her. Det går mot gul av Sverige. Markus Helner avgjør til det verdensløpet. Det vi trodde ikke var mulig. Helt blått da, eller? Enda med en annen løp av Sverige. Og får vi en spisseløp mellom Fyndokken Jønsson. Og fullstokken Petter Northug. Som gir seg neste år. Og det var også større plass. Petter Northug kommer til Hansøren. Men det Markus Helner som tar sitt første VM-guld. Og nå